Ja. Da er det denne. Nå streker jeg jo autofokusen på kamera. Det er de jævla lampene som... Men det er havørn fra Raus. Det er en juicy napa. At de bruker ordet juicy napa, det er... Ja. Det er butikkstyrke. 0,33 boks. Innhold. Ja, jeg stod litt om havørnene selvfølgelig da, men det er ikke så interessant å kunne kjøpe boksen. Innhold. Vann. Maltet bygg. Vete. Havre. Humle. Gjær. Parentes kveik. Så det gjør det med kveik. Det er ufiltrert selvfølgelig, men det er skulle bare mangle. Filtrert neipa. Det var veldig hissig. Det var mulig. En sniv overkarbonisert. Og se her. Det er kanskje 50% av boksen. Se opp igjen. Nå. Litt sniv av mango. Grapefrukt. Jeg får også noe som minner meg om clementiner. Eller mandarin da. Jeg vil ikke si appelsin, men jeg vil si, for appelsin er mye skarpere på aroma. Det var veldig tett skum, og det, jeg må si at det garantert overkarbonisert. Skal se et triks. Bare for å... Jeg har veldig lyst til å kikke ut vinduet, men jeg kan ikke gjøre det lenger, for det er jo bentmørt ute. Kamera lyk. Det er heiser, men det er faktisk mer klart enn mange neipa er, altså, i hvert fall. Det er noe citrus. Mulig sitronaktig. Jeg synes jeg kjenner en liten sniv som minner meg litt om sitronbrus. På en måte. Den gamle sitronbrusen, altså. Men den var jo liksom fruktig og, ja. Det er som aroma. Det er også på smak. Men jeg må si at det her verker vassert. Tynn munnføle. Det er bittert nok. Og smaken av humla er der. Men jeg tror faktisk jeg vil si at de har bommet litt på, ja, den juicy, altså
Mange sier jo at neipa minner om tropisk fruktjuice. Altså, eller appelsinjuice. Ja, tropisk. Og hvis man skal sammenligne mot det her, så er det her veldig vassått. Eller vannaktig. Det er faktisk en skuffes for min del. Jeg mener, neipa skal være litt mer sånn. Ja. Nå kan det hende at da. Nei da. Nei. Ikke etter jeg kan se. Neipa er jo veldig uklar, så det kan jo være lurt å rulle litt for seg på boksen, eller ja. For å løse en bunnsluff. Far. Da ser jeg feil til bunnen da. Det er ikke stukt. Det er ikke da jeg sier. Men det er nok preget av at det er brygget til butikkstyrke. For da kan man jo, da må man jo tenke på hva uppåligere heter på maten. Og jeg så jo at det stod havær og vete, og begge er jo med på å bidra på litt på munnfølelse og sånt. Og jeg tror faktisk det er ikke mye havær oppi det. Eller jeg vet det. Be litt bedre faktisk når jeg fikk slumpen oppi. Så kanskje, det ser ut som at jeg ble litt mer heisig. Jeg sier ikke at det er direkte stukt. Som sagt, men det er ikke noe. Jeg vil rope hurra over. Det føles tynt. Munnfølelsen er tynt på det. Vannaktig. Jeg har en boks til, og ja, jeg tror ikke når den boksen er tatt, så tror ikke jeg kommer til å kjøre flere. Vi må ha kommet en konklusjon på det. Jeg liker hummerkombinasjonen, altså hummersmaken, aroma og smak av humre. Det liker jeg. Men det er tynt, for hummer bidrar ikke til å gi noe tjukkere. Tjukke følelse, altså munnfølelse, så mye. Så jeg tror de har kjent på å få det litt opp med havre. Brukt litt mer havre. Men da er det mulig at de må ta over på pol da. På grunn av utjevbarheten. Så hvor skal jeg legge meg? Svak. Altså herlig, her diskuterer vi snellskudd. På fire. Det er hummerkombinasjon som gjør at jeg
satte seg opp og søkte opp. Men så trekk jeg, selvfølgelig, på resen. Så, ja, godt nok. Men det er ikke noe Everest som dro boks på goks. Og that's it.